Vår neste taler har vært rådgiver for KrF-leder Knut Arild Hareide. Hun er blogger og kommunikasjonsrådgiver. Fembarnsmor og en av de tydeligste stemmene i Norge i kampen for de ufødte barna. Ta vel imot Ragnhild Odland Høen. Tusen takk. Jeg her fordi i forrige måned gikk kirkens nødhjelp ut og oppfordret mitt parti, KrF, til å kjempe for fattige kvinners rett til trygg abort. Jeg trodde ikke mine egne øyne da jeg leste det. Og i ukene etter dette har generalsekretæren og utenlandssjefen i kirkens nødhjelp forsterket inntrykket. De har omfavnet en retorikk som helt på linje med hvordan deres sekulære allierte kjempe for fri, selvbestemt abort uten noen kriterier etter norsk og vestlig modell. Det har vært absurd å være vitne til. Det skulle være helt umulig for en kristen organisasjon å gå inn for abort. Og at de nå skal dra med bistandsmidler innsamlet i norske kirker for å pushe fri abort i afrikanske land er intet mindre enn absurd. Dessverre har Fremskrittspartiet og Høyre svart positivt på presset fra de 60 norske organisasjonene som pusher på for at Norge skal bruke mer penger på å pushe fri abortlovgivning i afrikanske land. 85 millioner kroner mer enn i 2016 har regjeringen sagt at de vil bruke i 2017 på akkurat dette. Men dessverre er ikke dette noe nytt. Dette er gammel norsk politikk. I sin bok «Mor Afrika» fra 1994 skriver Tom Kristiansen med tyngde og snert om Norges holdning til fattige land. Han mener at norsk utviklingshjelp er arrogant, preget av troen på at norske løsninger er best. Og han skriver så godt at jeg vil sitere han litt langt. Det kraftigste eksempelet er Norges opptreden på FNs befolkningskonferanse i Kairo. Her gjør statsminister Gro Harlem Brundtland abort til et hovedtema. Hvem talte hun på vegne av? Kvinnene i den tredje verden har aldri pekt ut abort som et prioritert område. De vil ha rent vann, helsestasjoner, arbeid til mennene, skolegang, kunnskap. Å vite og kunne, det reduserer barneflokkene. Igjen skal den hvite mann, denne gang en kvinne, fortelle svarte, brune og gule hva som er best for dem. Strutten av stolthet har nasjonen hyllet sin statsminister for sitt urede oppgjør med paven og iranske ayatoller. Men det var ikke de som følte seg tråkket på. Det var adskillige millioner katolske og muslimske hverdagsmennesker som følte kravet fra nord som et angrep på det helligste i livet. Selve livet. Men de er jo katolikker og muslimer, ødelagt av religionens knugende nakketak, umyndiggjort av herskesyke menn i kjortler. Deres liv er gjort til en vandring i dødsskyggens dal av en mektig herre som vil holde kvinner i bur. De er underutviklet. De har ikke kommet like langt som oss. De har ikke sett lyset fra nord. Det kjekke, greie sosialdemokratiske samfunn hvor vi alle er enige om at uønskede barn bør spares for livet. Uønsket barn? Spør en afrikaner hva det er for noe. Tom Kristiansens svar springer ut fra mange års reiser over store deler av det afrikanske kontinentet og utallige møter med mennesker, fra parlamentsmedlemmer til kvinnen i jordhytta. Kirkens nødhjelp beretter om ekstreme utslag av illegal abort i land med dårlig helsevesen. Men de ekstreme tilfellene kan ikke brukes for å totalt annullere prinsippet om at fosteret har menneskeverd. Det er ikke tvil om at ulovlige aborter kan ha grufulle konsekvenser i land med dårlige helsevesen. Imidlertid har WHO, Verdens helseorganisasjon, vist at det også er mange land med strenge abortlover som har lav abortrelatert dødelighet. Og i sin bok «Kvinners helse på spill» forklarer Berit Austerweg mekanismene for dette.
at det er kvaliteten på helsetjenesten som er avgjørende for den abortrelaterte dødeligheten. Altså, kan han få ned kvinners dødelighet knyttet til ulovlige aborter ved å bedre den generelle helsetjenesten, sånn at komplikasjoner kan behandles. Men ut fra en kristen tenkning om menneskeverdet, så berøres abortspørsmålet liv og død for to mennesker. Et stort og et mindre. Og hvis vi skal vurdere tiltak for å få ned dødstallene, så må vi snakke både om kvinnens liv og fosterets liv. Begge har et like ukrenkelig menneskeverd. Begge har lik rett til å leve. Dersom fosteret har rett til liv, kan uansett ikke løsningen være å frata alle fostre enhver rett til liv. Kirkens nødhjelp og vårt lands redaktørs ja til trygge og lovlige aborter, som de kaller det, innebærer akkurat dette. At en hvilken som helst kvinne, av en hvilken som helst grunn, har rett til å avsløte et annet menneskes liv. Utenlandssjefen i Kirkens nødhjelp argumenterer med kvinnens rett til å bestemme over egen kropp, et kjent argument, som om foster ikke finnes, eller ikke har noen rett til å leve. Problemet er at abort aldri handler om bare å bestemme over egen kropp. Det handler like mye om å bestemme over et annet menneskes kropp. Det handler om å bestemme over et annet menneskes liv, og bevisst velge dette menneskets død. Kirkens nødhjelp går dessverre nå inn for en abortpolitikk som med 100% sikkerhet medfører død. Og som kristne kan vi ikke gå inn for at det skal være tillatt for en hvilken som helst kvinne å ta livet av et annet menneske av en hvilken som helst grunn. Å legalisere drap på ufødte mennesker, det er å gi menneskers frihet et kjennetegn som er pervertert og ondt, nemlig den absolutte makt over andre. Pave Johannes Paul II, han skriver om dette i sin encyklika Livets evangelium. Han skriver om hvordan abort er noe langt mer enn et individuelt ansvar, noe mer enn en skade påført av enkeltpersoner. De høye aborttallene kommer av en struktur, en syndens struktur, som kjennetegnes ved at det vokser fram en kultur som ufarliggjør ugjerningene, sånn at de til slutt mister karakteren av å være forbrytelser. Samvittigheten fordunkles, slik at en ikke lenger klarer å skjelne mellom godt og ungt, og kvinnen klarer ikke lenger å være det hun skal være, barnets beste forsvarer. Og denne strukturerte sammensvergelsen mot livet, denne dødskulturen, the culture of death kalles det, har kristne en plikt til å kjempe imot over hele verden. Menneskeverd er et arvestoff vi blir født med. Denne erkjennelsen at menneskeverdet er gitt av en skaper, uten grenser og brøk, uten halveringstid, denne troen må vi gjøre til grunnloven for all politikk. Det sa Per Fugelli nettopp, og det er grunnloven i KrFs politikk, helt fra unnfagelsen av, og det burde for Guds skyld også være grunnloven i Kirkens nødhjelpspolitikk, og alle kristne organisasjoners politikk. I den gresk-romerske verden var drap på nyfødte og ufødte barn utbredt. De første kristne gikk radikalt ut mot dette med en gang. Og her til lands var dette noe av det første som Hellig Olav grep fatt i. Gjennom hele kristenhetens historie så har abort alltid klart og entydig blitt sett på som en etisk uhyrlighet. Et drap på et helt uskyldig menneske. Og som kristne kan vi ikke forsvare etiske uhyrligheter. Vi kan ikke forsvare drap på uskyldige. Vårt kall er heller å påpeke det paradoksale i dagens menneskerettighetssituasjon. I et tid der menneskets rettigheter høytidlig blir proklamert, så fornekter vi selve retten til liv, både i lovverk og i praksis. Det er dessverre ikke slik at kvinnen selv er fosterets aller beste advokat, som aborttilhengerne sier. Hvordan kan en da forklare at det foretas 14 000 aborter hvert år i Norge? Og et sånt argument er heller ikke høyde for
at mange kvinner, både i vårt land og ellers i verden, opplever seg presset til å ta abort. Og det kun mulig fordi abort blitt gjort til en rettighet. Vi vet at millioner av jentefostre i India, Kina og Vietnam blir abortert utelukkende fordi de jenter. Det også et uttrykk for at kvinnen barnets beste forsvarer? Abortdebatten fylt av vanskelige dilemmaer og avveininger. Ikke noe annet politisk felt inneholder så sterke etiske dilemmaer som abortsaken. Aldri ellers to menneskers rettigheter på så inderlig og alvorlig kollisjonskurs som i abortsaken. Som kristne vi likevel nødt til å fastholde at alle mennesker, uansett livsfase, har menneskeverd og en ukrenkelig rett til å leve. Det oppsiktsvekkende og sterkt beklagelig når kristne argumenterer på en sånn måte at konsekvensen blir et tydelig ja til såkalt selvbestemt abort. Dermed forlater de forsvaret av menneskelivets ukrenkelighet fra unnfangelse til en naturlig død. De går inn for en dødelig politikk som med 100% sikkerhet medfører død. Og det kan jeg ikke være med på å støtte, hverken med penger eller med ord. Abortsaken, abortkampen, handler om én ting. Menneskets verdi og verdighet. Menneskets verdi, menneskets verdighet. Og i dag er det mer enn noensinne behov for en kamp for menneskets verdighet, sannheten, tro i kjærlighet, kledd i Kristi ydmykhet og Kristi kjærlighet og barmhjertighet. Jesus sier om seg selv at han er sannheten, veien og livet. Jesus livet, og derfor vet vi at livet vil seire i kampen mot dødskulturen. Livet vil seire. Dette et sikkert håp for oss. Ja, livet vil seire fordi sannhet, godhet, glede og sann fremgang på livets side. Gud, som elsker livet og gir det generøst, på livets side, sier pave Johannes Paul II. Og jeg vil avslutte med noen innstendige ord fra pave Johannes Paul II. Ord som jeg i dag legger innover dere med det største alvor og det største håp. Vi står overfor en enorm og dramatisk konfrontasjon mellom det onde og det gode. Mellom død og liv. Mellom dødens kultur og livets kultur. Vi befinner oss alle midt i denne konflikten. Vi alle involvert i den med et ansvar for ubetinget å velge livets side. Jeg utfordrer deg i dag. Velg livets side. Gå ut og tenn hjerter i brand for vern om livet. Life will triumph. Livet vil seire.